I fjor så fikk sykepleiere i private sykehjem et lønnsløft som ga de like bra lønn som i det offentlige. Det var bra, men hvorfor gjelder det bare én yrkesgruppe? Vi har dårligere lønn, overtidstillegg og pensjon. Vi i fagforbundet krever lik lønn for likt arbeid, samme hvor du jobber.